Dette er en gilde serie som heter Tiger Anderssons dyreskole. I denne første boka her handler det om at Lo og Levi får en nabo, og det er Tiger. Han har med seg masse dyr inn på nabogården, og Lo og Levi er så heldige at de får lov å hjelpe Tiger med å stelle disse dyrene. Så hvis du liker godt dyr, så er dette en perfekt bok for deg. Og her er det også masse flotte tegninger.